vært ute og kjørt, og Fritz er ordentlig sliten. Må ha det litt tøft for å få det bra igjen. Så alltid far. Her er kiosken! Halla! Hallo! Hey! Her har du fått slushen! Ja, ja. Slushen! Du trenger ikke å pelle i andre sår. Se her, Gunther. Å, se her, ja. Der er vi den. Åha! Hva er det som er for deg, Gunther? Ja. Er det siste fært? Farge på selv. Å, skikkelig sand. Au. Alle. Fikk jeg vondt i huet, da. Vi skal ha drumstick, da. Sand. Og deilig, altså. Mer sånn slush. Det var moro. Den veien, Jan! Er dere på kjøkkenen? Dere rører ikke ryggen den. Ja. Er det dette blir for noe godt, da? Det blir lys pølselappskaus. Blir det pølselappskaus? Åh, det er godt! Hva er det du trosker rundt i det der etter at snubler her, så eksploderer hele campen? Nå går du! Dere to, dere kan ikke være her uten sånn hårne. Hører Fritz, jeg har aldri vært kokk. Så dette blir første gangen. Er du fornøyd med meg nå, Talen? Se hvordan jeg holder på. Men Fritz har jo to hender. Han kan jo på en måte få tatt penger av gangen. Ja. Det kan jo gå an det. Skal ikke komme her og si at det var et dårlig forslag? Det var ikke det. Det var jo ikke det. Nei. Jeg synes jeg er flink, jeg tror. Ikke rør for mye nå, da. Nei da, kanskje du skal gjøre det selv i stedet for å stå sånn og klage? Hele tiden står og klager! Fritz, nå går vi. Når vi er i crewen, så skal vi være bidragsytere og hjelpe til. Ja, men dere har jo hjelpet til. Ja, vi har jo det. Takk skal du ha. Hvordan er det med deg? Det går fint. Ja. Du er jo så flink, og snill, og god. Du derimot, du kommer ikke langt for deg streng og pekete. Her koker det snart over, ser du det? Ja. Sånn. Skal få tilbake med samme mynt. Å, her da. Se, kjønner den der vinden her, Fritz. Går det bra med deg, eller? Eller får du noe attack av noen slag? Der har vi den. Hallo, velkommen. Hva er det? Må du klemme på henne? Ja, hei. Hei. Hallo, hallo. Nå tenkte jeg skulle ha badet litt. Ja, skal du det? Ja. Skal du bade? Se på deg med den flotte kimonoen og greier. Jeg må bare forberede meg til skumparty da, vet du. Ja, du skal på en skumparty. Ja, ja, ja. Det må det. Det må jo. Så skal Fritz være med deg og bade med deg. Du kan bli med meg, Fritz. Vi blir med. Kom igjen. Kom igjen. Kos dere. Kos deg, du må da. Vi ses. Vi ses. Se her, her er vi på skumparty. Nå er det gå! Se på at det roter! Se på at det roter! Det ser ut som det er søppeldynge! Hvor jeg setter den! Fritz! Du skal legge den! Natten!